Så da ser vi tonen går. Eges faktisk. Lurer på om det er fordi... Ja, skal vi se. Yes, ok, sånn. Aegis. Spesielt. Kommer tilbake to tonger og Aegis, ja. Lurer på om det er en match om ting, eller om det er fordi nå har han kvalifisert seg og på en måte er fornøyd. Ja, både og kanskje, men... Ja. Altså, jeg vet ikke hva hans tanker om hvordan Aegis er for tiden, om han faktisk vil han liksom prøve å fortsatt... Før i tiden så sa han at han prøvde, og han vil liksom solom... Det er ikke solomene, men han vil liksom hovedsakelig mene de. Jeg vet ikke om han har endret på det, den tankegangen, eller om han bare bestemmer seg for at de da skal være secondaries. Kanskje, ja. Nei, det er vanskelig. Det er vanskelig. Det er jo en veldig wild, volatile karakter. Jeg mener, jeg ville sagt at karakteren er sånn cirka like bra som Palutena. Jeg ville sagt bedre, arguably men, bedre. Ja, jeg også, egentlig. Men det er ikke sånn bittelitt vanskeligere å spille en Palut, kanskje. Ja, altså, har du litt... Mer åpenbare svakheter da. Ja, of course. De bytter mot enda større styrker. Arguably best til neutral i spillet, og killpower på Palutena kan mangle til tiden. Ja, men... Men ja, jeg kan i hvert fall fortsette på meg at å spille neutral med Nifra får trukke over å spille neutral med Palu. Ja. Explosive Flame og Autoretical er vel ikke særlig bra mot Sheik i neutral. Og Sheik er så rask og smidig. Nei. Får liksom ikke bare... Nei, Palu-Sheik er ikke en så vant. Føler det en sånn even-ish matchup, fordi Sheik er veldig kjapp og sånn, men fortsatt en veldig høy karakter, så Palu sliter hovedsakelig mot lave karakterer. Ja, men Tone har ledelsen, men Ove spiller bra. Han får en masse stray hits, men ingen combo eller kill confirm her i siktet. Jeg føler vi må se noe sånn big play av Ove generelt. Oi. Ok, ok, interessant. Men, og Ove ble kanskje redd. Så distrahert av side-B-en at han bare glemte at han var offstage. Taktisk play av Toren, han ble distrahert av Ove. Bare flashe side-B-en. Jeg trodde for et sekund at Toren bare skulle si et via av banen, selv om... Jeg også trodde det. Han sto jo rett på Legend, liksom. Ja. Denne karakteren. Ja. Juggler, det er bare Sheik med Sard, som Ove selv har sagt. Great drop. Det er kind of det, og litt treige på fastballen, kanskje. Down throw, altså fair in there, og nå er det ledge trapping, så Tone er veldig komfort. Down air. Går til Pyra, faktisk. Ja, han ville vel ha down air. Kanskje litt tidlig, men ja. Sheik er jo en karakter som dør tidlig, og så en god back air med litt feil jeg, kanskje. Ja, fin sidebøk. Hvor bra det? Vanskelig move å conteste, med mindre du er veldig klar over hvor du skal challenge deg. Så mindre du kan matche på den veldig godt, så er det vanskelig å dele med. Nå ser vi her at... Jeg får sånn overraskende at Tom bare ikke spiller Roy siden han sier at Roy er Pyra og Mikra sammen, liksom. Ja, nei. Bare spiller Roy, for det er noe. Nå spiller han faktisk Pyra inn i. Spesielt valg, spesielt mot Sheik. Ja, bytter rett vei. Han har hatt nok av å være treig. Det skjønner jeg jo. 156 lever fortsatt. Det er Sheik-problemet av og til. Hvis du ikke får de confirmed. Du har bare truffet den dragdown up-smashen, liksom. Feedbacket. Det var en tris. Det var en tre stokk, ja. Jeg så ikke han var oppe med to stokk. Jeg trodde bare han var oppe med en. Og ja, det var den SD-en. Ja, fordi den sidebenen var... Ove ble lurt av sidebeam. Ja. Vel. Shoutout til Pure Norway. Godt vann. Ja, det er veldig godt. WarioWare? Gentleman til WarioWare. Bitepass, tror jeg. Sikker en bane som begge karakterene trives på. Plattformer, forsikt å gjøre syne, sikker kopper. Funker jo fint. Som gjerne blir fin for Mythra til å abuse movement speeden sin. Ja, la oss se om Ove har fått noen meditations her.
First Blood, men får ikke noen follow-up. Og nå får Toon en hit, og han er så konsistent på å få de Mithra-kombene og få motstanderen i disse verden. Og Mithra i advantage er en veldig skummel karakter. Ja, men å få Ove sin... Åh! Oh. Ja. Hørte seg på noen fans. Nå er det Ove som kjører her. Oi! For en kombo. For det er reverse F-tilt. Åh, kult. Det så ut som det, ja. Jeg har ikke sett før. Veldig kult å se nye ting. Ove ignorerer. Ja. Han er helt klar på sitt A-game i dag, altså. Ja. Vel. Fin neutral by. Også nå kommer Pyra Land Trappen. Tung går alltid for, down air med Pyra. Ja, det er ganske risk-free bare. Hvis jeg treffer det, så dør du liksom. Så fortsetter du bare Land Trappen litt på. Den down air er crazy. Oi, oi, oi! Men det er aldri mer! Og nå, Edgeguard. Edgeguard? Ja. Følger Ove kan gjerne være litt mer kissingen på Pyra Mithra offstage. Fordi det er en karakter som er kjent for å ha veldig exploitable recovery. Ja, Ove har vært litt slacken på offstage Edgeguards i dag, føler jeg. Det så man mot Shing og... Skal vi se, er veldig jevnt her. Men han får endelig kille, ja, og han er i ledelsen. Men du drepte henne. Ja, skal vi se nå. Og nå bytter han til Pyra. Jeg vet ikke om jeg helt er så fan av dette valget, fordi... Det er veldig vanskelig å vinne neutral mot Sheik med Pyra. Jeg skjønner at det liksom... Det frister meg at en stray hit kan drepe. Men du ser jo nå, Sheik er allerede sikkert mer enn fornøyd med dette stokket. Vel... Stray F-smash fra Mithra kan også drepe. Det er ikke særlig mer enn det. Jeg vet ikke. Det er ikke den mest... middle option du kan gjøre akkurat. Jeg tror den mikser veldig frem og tilbake med karakterene nå. Ja. Prøver kanskje å liksom, sikre ut Ove litt med å liksom, variere litt. Ja, ja. Men, hvorfor ikke liksom, det er så safe å bare bytte? Det er ikke selv skik fra... Fra melee, liksom? Nei. Jeg ser ut som Ove har god kontroll på dette andre stokket også. Ja. Jeg er 2,1% nå for å døde en... Ja, han er bare drød på dette. Ja, han fikk bare andre hit. Men... Skal vi se ledgeshoppen. Landing affair, unpunished, ok, backthrow. Nå ser man. Fire offstage, hvor dette burde han utflytte. Backthrow sendte ikke så langt offstage som vi tok. Ah, ok. Han drar på topp. Nå er det viktig... Hvis han cleaner opp dette, ja, det så instinktivt han ville bare ha nere bouncing fish. Ja, det er litt sånn chic... Nå må chic liksom få killet for å kapitalisere skikkelig på lyden, føler jeg. Fortsatt litt... Litt skummel. Kom til side B. Der, og fantastisk backair for å punishe. Side B'en til ledge. Nå kan han ta det rolig. Ja, han kjemper med Needles liksom og spiller safe. Toon derimot trenger å ta initiativet. Så Mithra, to be fair, er veldig god på med den insane burst range og noe av det, for slik. Så der kommer backairene. Å, boomer den her. Hvorfor får han ut? Nei, forsker den. Å, det! Nei, ikke kall det. Det er kult. Det er faktisk ulovlig. Det er kult. Igjen. Garbage ass mechanic. Sorry, du hørte det, Puss. Jeg begynner å ha det. Garbage mechanic. Veldig unødvendig mechanic. Ja. Oi, oi, oi. For en up smash. Og nå er det Mithra damage. Plutselig han på ledge. Ok, ledge-trappen. Downer. Fikk ikke space her. Ja, men her kommer Ove-komboen. Ja, ok. Han får hits. Men han... Stray hit under døden. Ja, okay. Ja, du legger til å se at Ove spiller mye bedre nå dette game, og det er veldig close. Å, her kommer en stray F-smash, akkurat ikke nok. Å, det er så viktig, fordi hvis han får kille nå, så er han plutselig i en ganske god, en ganske grei posisjon, Tony i alle fall. Sheik kan ikke drepe ennå, og Mithra har ganske bra combo game på lappen front. Ja, han hadde hopp. Ja, men det er en høy... Han får en hit, men ikke den hiten han ville ha, garantert. Mere bouncing fish av fisker. Ja. Det begynner å nærme seg noe kill-confront-set. Oi, bait ut grabben. Han lever! Sheik, yes, slash. Deceptive blir weak, vil jeg se. Åh, puttstolen? Ja. Åh, nei! Oi, oi, oi. Det begynte å bli skrullt! Åh, nei! Åh, Ove. Må ha mistet troen på Ove. Åh, den F-smashen.
Som Sakurai sa, Fire F Smash, det veldig strong. Ja, very strong. Skal vi se nå. Ove, var ledelsen hele gamet frem til de siste 10 sekundene? Man prøver å holde seg calm and collected, skulle jeg ikke si. Lett å bli frustrert når du har liten sånn. Nå får han ikke bli tiltet. Ja, ser allerede to burde være i godt humør i hvert fall. Ja, jeg tror han er i strålende humør etter det liksom upsetet han fikk tidlig i bracket, så tenkte han nok litt, ok, om jeg ikke kvalifiserer meg, liksom. Ja. Så. Det blir liksom sånn, nå føler du at du ikke har så mye å tape, så da vil jeg si at du spiller ganske mye bedre når du spiller uten det presset med å kvalifisere deg. Stemmer da. Det var en fin needles til Jab, faktisk. Ove er ikke down ennå. Det er jo fortsatt ganske even, dette. Litt off med komboen, og så blir du foresightet og reverset. Farlig. Ja, spacing, farlig, spacing. Farlig. Bra pivot. Er det bare Tomahawk? Ja, smart av Ove. Han bare nå på ut av det. Mm. Nå er det Ove som har Edge igjen her. Og Edge Garden. Det var så close. Hadde nesten en down tilt med kronene. Fortsatt Edge Garden der. Og uten hopp så tror jeg det er ganske død i den situasjonen. Shoppen da. Platform pressure! Klarer ikke å finne det. Jeg har kastet flere needles, Ove. Kom den. Flott frame trap. Baited air dodge med up air. Og gjør den landing ganske mer. Ja, men jeg synes ikke noe, Ove, hvor du bruker needles litt mer. Jo, men... Det er litt skummelt mot liksom. Mythrog, for hvis du ruller inn og får foresight, så kan du punisha deg for å kaste needles, liksom. Det er sant. Så jeg skjønner jo at jeg må prøve å holde tonen litt mer, mer på midrange. Ok. Ingen cheesy tidlige kills her. Nei. Du trenger Ove et, ikke en tidlig kill, men et der, ja. Moderat kill. Kaste near bouncing fish jeg har sett i dag. Ja. Tried and true. Og Tomba dash attacker rett inn og får en åpning. Og klarer å fortsette pressure, ja. Fantastisk air dodge screen. Så nå er Ove offstage igjen. Kan Tom fortsette ledge trappen? Ja, ser ikke ut som man får det til her. Cheek er jo en karakter som har veldig bra dissident. Den F-tilten der bare støffer ut Cheek. Ja, og down-tilten på ledge, det er så oppressivt. Men en gang du ikke har vist hvilke lenger, så vil den treffe deg. Men, Ligger fortsatt godt bak Ove, og han har jo Pyrog-tonen i... tilgjengelig, når han trenger å finishe stoppen. Han trenger bare den hitten, så leder jeg den til spissen nå, føler jeg. Ja, ok, nå... Oi! Jeg må si, Foresight har virkelig kommet klutsjet på Tony i dette setet. Der! Dodge Needles med denne bien og tar det med Prominence Revolt. Der kommer damagen. Nå er damagen i gang. With three advantage. KO. Blir truffet. Fin Needles fra Ledge. Får en liten kombo. Nå trenger han tidlig killsetter på Ove. Kan jo få de med skik, men det er veldig vanskelig. Skal være ganske on point, og du skal finne den rette åpningen. En edge guard, kanskje? Nei. Og han gjør en high recovery, som er Ove sin tur blir lett. Min Ove, du må... Oi! Interessant flame nå, da. It works, works. Ja. Nå kan Tone bare spille Mythra så lenge han vil. Der kom Dragdon, men Sheik F-smash once again. Fantastisk weight av switchen. Det var veldig, veldig bra play av Ove. Nå er det... 103%. Klarer han å komme tilbake? Det var det. Det var spacing. Men dropper på 3, nei, kjøper han nå. Har vi ikke lader til den? Jeg vet ikke, det er ikke mitt. Den står at han er nesten tom for strøm i alle fall.
så... Ja, hun må spille safe her, men det ikke så mye... Ja... Det vanskelig å spille rundt meg fra... Der kommer den sversjen, ordet oss, ok. Ja, ja. Ja, 3-0 til Thun. Thun fortsetter sitt... sitt losersjøn. Ove får stikke av med Thun 250 kroner. Og en tur til finalen. Ja, ja, selvfølgelig.